Hei alle sammen. Aller først, jeg vil gjøre oppmerksom på at dette arrangementet blir streamet. Og det er basert på Ytringsfrihetskommisjonen som leverte den 15. august utredningen En åpen og opplyst samtale. Ytringsfrihetskommisjonens utredning. Mandatet, det var å ta utgangspunkt i grunnlovens paragraf 100. Og utrede de, citat, sosiale, teknologiske, juridiske og økonomiske rammene for ytringsfriheten i dagens samfunn. Intet mindre. Utredningen har nå fått modna seg litt. Hvor skulle en diskutere dette arbeidet om ikke her i MCB, mens det syder med sommerbrudet, sommerbrune studenter og andre. Ragna Aarli var med i kommisjonen. Hun er jurist og innleder i ca. 30 minutter med betraktninger om rett og urett i kommisjonens rapport. Så kommer tre korte innlegg om makt og avmakt. Erik Stoltestad er redaktør i Studvest. Anne Rokkan har nettopp forlatt Bergens Tidende. Hun er nå kommentator i Dagens Næringsliv. Leif Ove Larsen er professor i medievitenskap ved Universitetet i Bergen. Selv heter jeg Knut Helland, og jeg er professor samme sted. Dette er et samarbeidsarrangement mellom NC Media og journalistikkforskningsgruppa ved Institutt for informasjons- og medievitenskap. Til dere alle, vi satser på å få plass til et spørsmål eller to fra salen mot slutten. Og jeg vil virkelig ønske dere hjertelig velkommen. Tusen takk for invitasjonen og også for initiativet til dette arrangementet. Ingenting er jo mer gledelig enn at denne kommisjonsrapporten her, en åpen og opplyst offentlig samtale, blir gjort til gjenstand for kritisk debatt. Og all offentlig debatt om underkommuniserte utfordringer, fravær av perspektiver og hvilke av våre 90 forslag til tiltak som er tilrådelige og gjennomførbare, vil jeg jo si at er av det gode. Det blir jo neppe iverksatt noen som helst tiltak som fremlegges i en sånn rapport uten at det er noe engasjement for det utenfor kommisjonen. Så offentligheten kan være en god pådriver og sil for hvilke tiltak som bør følges opp. Siden jeg da var medlem av kommisjonen, så er det likevel at naturlig at jeg da tar rollen som forsvarer av rapporten i dette forumet her. Og det er for så vidt ikke all kritikk som har kommet frem så langt som jeg synes treffer. Og kommisjonen tenker jeg heller ikke nødvendigvis har ansvar for alle de manglene og slagsidene som vi blir kritisert for å ha. Og all kritikk bør jo selvfølgelig bygge på det som står i selve rapporten, ikke bare på sammendraget eller det mediene har fortalt om står i rapporten. Og jeg vil da i denne innledningen konsentrere meg om to av de helt sentrale juridiske problemstillingene i rapporten. Jeg var jo en av de to juristene, eller to jurister, en jusstudent, og så hadde vi Eirin Eikefjord som var både politisk redaktør og jurist. Så vi var liksom flere med juridisk kompetanse blant de 18 medlemmene i kommisjonen, men vi var relativt få rendyrkete jurister da. De spørsmålene som jeg skal ta opp om rett og urett, makt og avvakt, kommer på spissen på særlig to områder som er av juridisk karakter, og det gjelder spørsmålet om og behovet for regulering av plattformselskapene, og herunder spørsmålet om nasjonal særregulering av plattformene. Og det er et interessant spørsmål som jeg har lyst til å trekke frem, fordi kommisjonen skiftet mening underveis. Og det andre spørsmålet som jeg har lyst til å ta opp med dere, det gjelder bruk av straffelovgivning til å sette grenser for ytringsfriheten. Og særlig diskusjonen da vår om diskrimineringsvernet mot hatefulle ytringer.
Innledningsvis så har jeg tre disclaimere på kommisjonens vegne. Den første ansvarsfraskrivelsen, den er en påminnelse om hva som faktisk da var mandatet til kommisjonen. I motsetning til den forrige ytringskommisjonen, som vi gjerne blir sammenlignet med, den som hadde til oppdrag å utrede grunnlovsvernet av ytringsfriheten, hverken mer eller mindre, og som hadde som sitt klare mål å foreslå en ny grunnlovsbestemmelse som harmonerte med den europeiske menneskerettighetsdomstolens forståelse av retten til ytringsfrihet. Så var vårt mandat, det var og formålet til vår kommisjon, mye mer omfattende og mye mer diffust. Vår oppgave var, som Knut sa, å utrede de sosiale, teknologiske, juridiske og økonomiske rammene for ytringsfrihet i dagens samfunn. Og på bakgrunn av den utredningen så skulle vi vurdere tiltak for å fremme en åpen og opplyst offentlig samtale. Og problemet med et så vagt og åpent mandat, det er at alle vil finne noe som mangler, eller noe som vi kunne skrevet atskillig mer om. Og dessuten skulle ikke selve rapporten være det eneste resultatet til kommisjonen. Vi var i mandatet pålagt å legge til rette for en bred og offentlig debatt om temaet for utredningen, og vi var da pålagt å innhente ulike gruppers erfaringer i vårt arbeid. Så vi lyttet da til 191 innledere på kommisjonsmøter og åpne innspillsmøter som ble streamet og tilgjengeliggjort som opptak. Og mange utenfor kommisjonen har på den måten fått sette sitt preg på rapporten. Her vil jeg gjerne løfte frem viktige bidrag som, fra professor Halvor Mo, som lanserte begrepet om bred tilknytning til offentligheten for kommisjonen, og professor Anders Johansens bidrag om retorisk medborgerskap. Begge disse innspillene ble da gitt på et møte i dette bygget i 2020, og ideene til disse to Bergensprofessorene møtte da, eller vant umiddelbart gehør, og ga kommisjonen verktøy til å forstå ytringsfrihet som teknologisk og sosialt fenomen i vår tid. Ikke alle de 189 andre innspillene har satt like stor spor i rapporten. Den andre ansvarsfraskrivelsen gjelder sammensetningen av kommisjonen, som ikke vi hadde noen rådighet over. Hvilke svar du får, det kommer jo alltid an på hvem du spør. Og spør du 18 mennesker som er temmelig godt vant med å bruke ytringsfriheten i det offentlige domenet, om hvordan står det til med ytringsfriheten i vårt land, så kan man jo ikke forvente at resultatet blir at det står skikkelig dårlig til. De som ble spurt om å sitte i kommisjonen var folk som kommer til ordet. Noen er faste spaltister, andre er forfattere, andre er journalister med gullpenn. Så altså, med en kommisjonssammensetning av den karakter, så er det som, vil det være litt rart om man ikke er i stand til å se noe positivt i at nettet faktisk har åpnet ytringsrommet for mange flere enn før. Den tredje og siste disclaimeren som jeg har da for rapporten, det er at den er utarbeidet i en unntakstilstand. Kommisjonen ble utnevnt 3 uker før Norge stengte ned på grunn av covid. Og koronasituasjonen gjorde at en stor del av kommisjonsmøtene måtte gjennomføres digitalt, og at kommisjonen aldri kom seg utenfor Norges grenser. Så digitale møter, det egner seg godt for informasjonsutveksling. Men det egner seg faktisk ganske dårlig, min erfaring i hvert fall, til å få synliggjort uenighet. Vi kom kortere i diskusjonene av begrunnelsene våre enn jeg har hatt erfaring med i andre kommisjoner jeg har vært medlem av, og som har jobbet under normale forhold. Til gjengjeld så ble vi altså enige. Jeg tror det er en sammenheng mellom de to tingene, og jeg er usikker på om det er en styrke eller svakhet ved rapporten. Så bør det kanskje nevnes at 2 av kommisjonsmedlemmene trakk seg underveis i protesten. Birgit Reza trakk seg i protest, og Mimir Kristiansen trådte tilbake fordi han ble valgt inn på Stortinget. Mimir, han var fanebærer for klasseperspektivet i kommisjonen. Det gjentok han på hvert møte i det året han var med oss. Og en ting vi lovet Mimir før han forlot oss var å ta vare på klasseperspektivet. Og da er vi over på det som er hovedtema for denne samlingen her, nemlig makt og avmakt.
oversatt til juridisk språk, så makt og avmakt det samme som rett og urett. I en rettsstat så retten det legitime maktbrukens språk. Så spørsmålet om hva som legitim og nødvendig bruk av makt for å regulere det offentlige ytringsrommet var en viktig del av vårt mandat. Det mange som har lest og gjengitt Bjørgen Brånens kritikk av kommisjonens rapport på lederplass i Klassekampen tidligere denne måneden. Et hovedproblem som Brånen synes å være opphengt i, det at grunntonen i kommisjonsrapporten positiv til medieutviklingen. Brånen skriver da at selv om flere negative sider ved tech-gigantenes makt drøftes i utredningen, velger den å se positivt på mediesituasjonen. Tech-gigantenes bemektigelse av vår felles offentlighet dypt urovekkende. I den kunnskapskartleggingen som kommisjonen gjorde underveis, så hadde vi noen interessante funn som jeg har lyst til å trekke frem til et forsvar for kommisjonens positivitet. Medieforskningen på 2000-tallet den dreier seg i all hovedsak om de urovekkende sidene av sosiale medier og tech-gigantene. Filterbobler, ekkokamera, det er fenomener som belyst, og studiene innrettet mot å avdekke negative sider ved utviklingen. Det forsket på sosiale medier og psykisk helse, sosiale medier og radikalisering, sosiale medier og polarisering. Men de studiene vi har sett på, gir oss i liten grad svar på hvilke virkninger disse fenomenene faktisk har på samfunnet. Og aller mest problematisk, det lite forskning som basert på norske forhold. Om vi skal holde oss til medieforskning basert på amerikanske forhold, så det ikke mye godt å si om sosiale mediers virkninger på samfunnet. Men vi takk og lov ikke i USA. Kommisjonens uttalelse om at det i det store og hele står godt til med det offentlige ordskiftet i Norge i dag, det blir vi ganske ofte sitert på. Det kommer i kapittel 5, der vi gjør en kunnskapsoppsummering av de fragmenterte og spredte studiene vi har om norske forhold. Der påpeker vi også at det mangler kartlegging som kan gi læring fra det positive som bruker ytringsfriheten fører med seg. Og sammenlignet med 1999-kommisjonen til Sejersted, så har altså Bjørne Brånen også gitt uttrykk for at denne rapporten preget av tankeløshet. Jeg vil jo hevde at vi har brukt ganske mye tankekraft på å komme med forslag til tiltak som realiserbare. En offentlig utredning tross alt ikke en akademisk arena, men et verktøy for politisk handling. Og kommisjonen fant da et slags positivt fellesskap i å prøve å se hva måtte vi og kunne vi gjøre noe med, fremfor å dvele ved det vonde og vanskelige som medieutviklingen har påført debattkulturen i samfunnet. Og når det kommer til politisk handling, så loven kanskje det mest kraftfulle styringsverktøyet vi har. Og ytringsfrihetskommisjonen var ikke sammensatt som en lovkommisjon. Vi skulle ta utgangspunkt i grunnloven, ikke endre den. Blant 90 forslag til tiltak så handler likevel 17 om helt konkrete forslag til lovendringer. Og vi hadde veldig god lyst til å foreslå en endring av grunnlovens ytringsfrihetsbestemmelse. Vi klarte å holde oss fra det på grunn av mandatet. Så vi nøyde oss med å foreslå en evaluering av om endringen av ytringsfrihetsparagrafen i grunnloven som ble gjennomført i 2004 egentlig fyller sitt formål. Og om de tre begrunnelsene som da ble tatt inn i grunnloven for ytringsfrihet i sannhetssøking, demokrati og individets frie meningsdannelse egentlig dekkende som begrunnelse på de grensene vi setter for ytringsfriheten i dag. Vi savnet ord som toleranse, mangfold, som begrunnelser for at ja, vi må tåle mange typer ytringer, men det faktisk ikke alle som vi aksepterer innenfor vårt rettssystem. Sett i et maktperspektiv, så behovet for regulering av plattformselskapene et av de viktigste juridiske spørsmålene i rapporten vår. I likhet med Bjørgen Brånen så vi dypt bekymret for tech-gigantenes stilling. Og det det god grunn til å være. Så peker vi på at Digital Service Act på vei i EU-systemet. Den kommer til oss via EØS-avtalen. Men vi
trekker også frem at nasjonal lovgivning er nødvendig for å temme selskapenes utilbørlige kontroll med det offentlige ordskiftet. Og som nevnt så var dette et av de punktene der kommisjonen endret syn i løpet av arbeidsprosessen. Vi beveget oss fra avmakt for det grenseoverskridende og transnasjonale til makten i det nasjonale. Og ble etter hvert mer villige til å bruke rettslige tiltak på nasjonalt nivå. Vår avmaktsfølelse for hva nasjonalstaten kan gjøre for å sikre innsyn og kontroll med plattformenes virksomhet avtok etter hvert som vi så nærmere på initiativene som iverksatt i Danmark, Tyskland, Frankrike, Østerrike og Storbritannia for å begrense plattformenes ugjennomsiktige portvaktsfunksjon. De nasjonale initiativene i andre land illustrerer at det finnes et nasjonalt handlingsrom for særregulering. Men de ulike initiativene i de andre landene illustrerer også at det finnes ulike løsninger. Og andre lands løsninger er ikke nødvendigvis svaret på hvordan et norsk supplement til Digital Service Act kan se ut. Vi har en åpenhetskultur i Norge, de nordiske land, som det er verdt å slåss for. Vi foreslår nasjonal lovgivning med krav til åpenhet om innholdsmoderasjon, men uten den typen strenge tidsfrister for å fjerne ulovlig innhold, slik som både Tyskland og Frankrike har blitt sterkt kritisert for å etablere, fordi det gir en chilling-effekt på ytringsfriheten. Den 1. juli i år så trådte den nye åpenhetsloven i kraft. Loven regulerer virksomheters åpenhet og arbeid på grunnleggende menneskerettigheter og anstendige arbeidsforhold. Kommisjonen har forsøkt å peke på at det ligger et potensial i denne loven, også når det gjelder å verne om ytringsfrihetens stilling, fordi det handler om selskapsregulering. Men loven er i utgangspunktet ikke utformet for å verne om det offentlige ordskiftet. Men det ligger et juridisk mulighetsrom her som vi mener bør utforskes. Den andre sentrale juridiske problemstillingen i rapporten, der spørsmålet om makt og avmakt også kommer på spissen, handler altså om bruk av straffelovgivningen til å sette grenser for ytringsfriheten. Og vi er klare i vårt syn på at mer straff og flere forbud ikke er tiltak som er nødvendige for å fremme en mer åpen og opplyst offentlig samtale. Og mange har nok fått med seg at vi gjerne vil heve terskelen for hva slags ordbruk mot offentlige tjenestemenn og utøvere enkelte yrkesgrupper som skal kunne straffes. Det er en av Magdis kjepphester, og Karpe pleier å bli hørt. I et samfunn der såvel politiet som domstoler nyter sjeldent høy tillit til, i befolkningen sammenlignet med andre land, så kan det vanskelig sies å være strengt nødvendig å straffe noen for å tyte skjellsord i møte med overmakt. Så det bør være, etter vårt syn, grovt krenkende ordbruk før vi tar i bruk straffesystemet. Men jeg understreker at vi har ikke tatt ord for å avkriminalisere grovt krenkende ordbruk mot offentlige tjenestemenn. Både polititjenestemenn og NAV-ansatte trenger et visst vern som når de er i utsatte posisjoner, og hensynet til ytringsfriheten tromfer ikke dette. Vi er også klare i vårt syn på at straffebudet som gir visse bestemte minoritetsgrupper et vern mot diskriminerende og hatefulle ytringer, må bestå. Det er en internasjonal forpliktelse der vi har en konvensjonsforpliktelse som vi har påtatt oss, og bestemmelsen ivaretar det vernet. Men selve bestemmelsen var en nøtt for kommisjonen. Og det er ikke noe galt med den terskelen for bruk av straff etter bestemmelsen, sånn som den er i dag. Terskelen er høy for å bruke straffebudet mot hatefulle ytringer. Men terskelen er høyere enn det man skulle tro når man leser loven. Og hvis man forstår det som står i loven. Det står at forstår man hva det vil si å true eller forhåne noen, eller fremme hat, forfølgelse eller ringeakt overfor noen. Hvilke ord er det som rammes av dette? Bestemmelsen har jo fått mye kritikk for å være utdatert og lite dekkende for hva som faktisk er straffbart, og for at det ser ut som at det er flere ytringer som rammes enn det som faktisk er tilfelle.
Det var vanskelig for kommisjonen å forsvare at terskelen for straff skal beholdes sånn som i dag, uten å foreslå endring av ordlyden som åpenbart ikke er dekkende for hva som straffes. Men når kommisjonen da ikke klarte å samle seg om ett forslag til et nytt straffebud, men kom med to varianter, så illustrerer det et rettspolitisk dilemma som ikke bare gjelder for, på ytringsfrihetens område, men også for andre straffebud som krever en bred og konkret tolkning av situasjonen som den straffbare handlingen foregår i. Jo enklere du utformer lovteksten, jo mindre veiledning gir du dommerne som skal bruke loven. Det gjør det vanskeligere å sikre likebehandling i domstolene. Så det enkle er ikke alltid det beste. De ressurssvake leser vel dessuten sjelden lovteksten før de ytrer seg for å avgjøre om de holder seg innenfor lovens ord. De ressurssterke kan finne på å gjøre det. Og så i et makt- og avmaktperspektiv så er kommisjonens funn om at bestemmelsen trolig har en sosial slagside vel så interessant å lese som den lange diskusjonen vi har om hvordan Stortinget bør utforme selve lovteksten. Under et innspillsmøte som kommisjonen arrangerte så bekreftet representanter fra Oslo politidistrikt det som vår gjennomgang av rettspraksis tydet på, nemlig at det som i dag er mindre i dag er det mindre ressurssterke, mindre språkmektige personer, personer med psykiske lidelser, som i større grad dømmes for overtredelse av bestemmelsen. Kommisjonen forsøkte da å fremskaffe statistikk som kunne avklare dette nærmere, men datasystemen i domstolen åpnet ikke for denne typen datauttrekk. Kommisjonens forslag om å prioritere arbeid med å sikre bedre teknisk utstyr i domstolene er begrunnet i dette ønsket om å legge til rette for mer kunnskap om sosiale sider av lovgivningstiltak som håndheves av domstolene. Senest i forrige uke så behandlet Høyesterett en sak om hvor den nedre grensen for straff etter straffelovens paragraf 185 skal gå. Forsvareren i saken leste da høyt fra denne kommisjonsrapporten, der vi etterlyser større bevissthet om den sosiale skjevheten i anvendelsen av paragraf 185. Kommisjonsleder Kjersti Løken Stavrum satt da i Høyesterett og kunne formidle til Mimir Kristiansen at nå lytter rikets øverste dommere til klasseperspektivet fra Ytringsfrihetskommisjonen. For kommisjonen var det for så vidt en seier at det var nettopp i en slik sammenheng rapporten for første gang tjente som et argument for en bestemt løsning i samfunnet. Men det gjenstår å se om kommisjonens syn vil ha noen overbevisningskraft på dommerne. Dommen er ikke så avsagt. Det er den heller ikke for resten av rapporten, og med det så tror jeg at jeg skal gi fra meg ord. Hjertelig tusen takk, Ragna. Da skal jeg be Erik, Anne og Leif Ove å komme fram. Da er det sånn at det blir anledning til å gi noen refleksjoner rundt det du har sagt, Ragna, etterpå. Men aller først så har jeg invitert til å gi ca. 5 minutters refleksjon rundt Ytringsfrihetskommisjonen, sånn som dere ser på det. Og jeg tror at jeg har bedt deg om å starte, Anne. Vær så god. Ja, du, skal vi se. Er denne på? Nei? Hallo? Der var den på. Ja, tusen takk for invitasjonen. Veldig kjekt å være tilbake på jobben. Det var det 2 uker siden jeg forlot den. Og takk for på en måte, invitasjonen til ikke bare å komme hit, men også virkelig sette meg inn i denne rapporten. Det trengte jeg et lite dytt for å gjøre. Og når jeg fikk denne bestillingen på å komme med en litt sånn spisset innlegg, så tenkte jeg at det sikkert ikke var noe problem, for jeg er egentlig veldig glad i å gå litt i rette med ting og produsere litt spissformuleringer og gjøre meg litt vanskelig. Men når jeg leste skummet strengt talt gjennom dette her, så kjente jeg liksom stadig større velbehag til min store overraskelse. Det virket egentlig som alt gikk egentlig bare
rimelig greit i dette ytringsklimaet. Og det var egentlig ganske deilig å få litt sånn, en ytringsfrihetskommisjon som bruker mye tid og plass på å bekrefte at det i all hovedsak går veldig fint. Og det synes jo jeg var urovekkende. Så jeg har prøvd å se litt på hva er det som gjør at ikke jeg sitter igjen med litt sånn mer håndfast kritikk av ytringsklima, eller kanskje mer håndfaste råd, eller om det var ikke så lett å... det som var i hvert fall veldig fint var at det ble veldig sånn avblåst den litt sånn amerikanske tilstand situasjonen i norsk offentlighet som det har vært veldig slitsomt å prøve å henge med på i debatten de siste årene, som kanskje har vært noe av det som har ledet opp til at vi har hatt en ytringsfrihetskommisjon i det hele tatt. Men jeg ser jo det at det er to ting jeg har stusset på i arbeidet med rapporten, og det ene er mandatet. Og jeg hørte jo selv at Ragnar kalte det, det var vel, du var innom omfattende, diffust, vagt og åpent. Og skal du ha et konkret produkt, så må du jo gjerne bestille det. Og i dette tilfellet så ble det ganske bredt, og kanskje ikke så tydelig hva resultatet skulle være. Og det er også litt sånn utydelig hva hvem rapporten skal snakke til, eller i utgangspunktet så er jo en NOU ment, som du sa, som et politisk, altså et politisk verktøy. Mens i dette tilfellet så er jo mye konklusjonen at politikere og staten kanskje heller skal være hands off and hands on. At det er på en måte nye retningslinjer, kan slå begge veier og sørge for å gi rom og lover og regler, ikke svare på spredning av desinformasjon. En del sånne ting som på en måte ikke er, det er ikke så ansvaret og mulighetene ligger ikke mest hos staten ofte. Men det er en del råd til privatpersoner og til bedrifter. Så jeg hadde savnet at kanskje at oppdragsgiveren for denne NOU-en gjorde litt av den refleksjonen på forhånd, sånn at man kunne luke ut og kanskje på en måte gi en mer konkret bestilling i utgangspunktet til hva man ønsket å få ut av dette omfattende arbeidet, som jeg skjønner det er lagt veldig mye innsats ned i. Ja. Og så er det også sammensetningen av Ytringsfrihetskommisjonen. Som du også sa, så er det jo utrolig mange folk som er utrolig flinke til å bruke ytringsrommet. Altså, de er jo utrolig komfortabelt, de er på trykk, de er på film, de er på, plate, det er også som jeg har skjengt med i de verdene det siste. Og det er jo, altså de har sånn særlig, særlig god tilgang på ytringsrommet. Og det er kanskje ikke så mange av de som representerte de som har egentlig en sånn, altså som... utfordret seg selv ved å være en del av det. Det var jo begge Reza som forsvant ut ganske tidlig, og også som du igjen sa at Mimir Kristiansson skulle på en måte løfte det klasseperspektivet. Ellers har jeg ikke kunnet se at så veldig mange av de som er med representerer de som ikke er en del av ytringsrommet, og som kanskje de man er bekymret for at heller ikke finner vei. Og så hører jeg jo at når du har nærmere tvilsmøter, så har kanskje et par av de vært der. Og det gjør jeg skjønner hvorfor dette har tatt noen år. Det gjør jeg. Men jeg synes altså at det er det jeg savner i denne rapporten. Det er en tydeligere leveranse, en tydeligere instruks, kanskje. Og at det jeg sitter igjen med er jo at... denne rapporten, artig nok, den nesten anbefaler å gi plass og la ytringsrommet på en måte leve, så er jo denne rapporten noe av det som har skapt mest debatt om ytringsklima, så den har jo på en måte vært nesten det mest sånn inngripende ytringsfriheten på lenge i Norge. Så for å følge sitt eget råd, så burde på sett og vis ytringsfrihetskommisjonen latt ytringsfrihetsrommet være i fred. Så jeg er spent på å høre neste taler sine sitt perspektiv på, det blir vel på unges forhold til ytringsfriheten. Ja, jeg er altså ansvarlig redaktør i Studentavisen Studievest, så det er jeg som representerer det litt sånn unge perspektivet i dag. Og utgangspunktet mitt er at unges meninger er viktige for samfunnet. Og det tror jeg er en ganske ukontroversiell mening, og det opplever jeg at mange medier er opptatt av å løfte frem unge og sterke stemmer.
Og skulle kritisere denne utredningen fryktelig vanskelig, fordi den veldig, veldig, veldig god og et utrolig viktig verktøy. Men jeg vil løfte frem to poeng som jeg mener avgjørende for hvordan unge ytrer seg i 2022. Og det første handler om kommentarfeltet. Kommentarfeltet mye adressert i kommissionens utredning, men jeg mener likevel at eller jeg frykter litt at kraften av det kan undervurderes litt i utredningen for hvor mye det bremser unges ytringer. For det å ytre seg, det ikke en av- og på-knapp. Å ytre seg til 10 personer og få 10 kommentarer noe ganske annerledes enn å ytre seg til 1000 kommentarer som tar det til motmelde. Og dette tror jeg unge har en ganske god oppfatning om og en god forståelse av forskjellen. For det en heftig belastning som kanskje må ses enda mer på. For det, og her handler det altså om skala og hvor mye motmelde man får. Hos oss så har vi en baksnittespalte som heter Apropos, som en spalte hvor det er lov å komme med litt sleispark. Det skrevet av våre journalister, og hvor journalisten fortsatt skal stå for meningene. I fjor høst så hadde vi da en apropos som het De beleste guttas runkesirkel, som en sterk titel, for det var en veldig, veldig god tekst. Den ble godt lest hos oss, og ble kommentert. Det var folk i våre kommentarfelt som tok til motmelde, men da Nettavisen henvendte seg til oss og til vår journalist for å publisere den aproposen hos deres sider, så valgte journalisten å takke nei, fordi det kommentarfeltet annerledes enn vårt kommentarfelt. Så ytringen gitt, men det betyr ikke at å ytre seg hos oss det samme som å ytre seg hos Nettavisen. Og det har vi en god oppfatning av. Så hvor ender unge stemmer? Mange ender på anonyme kanaler, og det på apper som Jodel. Jodel nevnes en gang i kommissionens utredning, og da nevnes det også at det omtales som en mobbeapp. Riktig nok i Gåstein, men som en mobbeapp. Og det et litt negativt utgangspunkt for noe som kan være ganske positivt. På kanalen Dragefjellet på Jodel så det 6000 abonnenter, på kanalen NHH så det 8000. Dette utrolig levende kanaler og svært viktig debattforum hvor det diskuteres alt fra om det greit å ha med popcorn på lesesal til hva man synes om Nicolai Tangens sleivspark på Lehmkuhl-forelesningen. Altså det er virkelig et levende forum som syder og koker hver eneste dag. Og da tenker jeg at kanskje man skal revurdere litt den normative verdien av anonyme ytringer. Det slik at det kun kildevern som skal telles når man skal tillate anonyme ytringer? Eller det slik at anonyme ytringer om alt mulig rart kan ha en vesentlig egenverdi? Helt grunnleggende i det her så tror jeg at vi unge forholder oss til ytringer på en annerledes måte enn litt eldre generasjonen. Og igjen, her sitter jeg som en ung stemme, så det føler jeg at jeg kan si. Vi vokst opp i en helt annen virkelighet, en helt annen hverdag, med en digital hverdag. Vi vet underbevisst at alt vi sier kan deles og dermed lagres til evig tid, og det gjør at alle våre ytringer får en ekstra tyngde. Dette tror jeg ligger helt underbevisst hos vi som vokst opp i den digitale hverdagen, som kanskje ikke alle mine meddebattanter her føler på til like stor grad. Og det vesentlig for hvordan vi forholder oss til ytringsfriheten. Ja, da representerer jeg godt middelaldrende menn som husker 90-tallet. Og som også da husker den forrige kommisjonsrapport som Ragnar refererte til. Jeg tenker vi aller først starte med å minne om at
alvoret i den rapporten. Altså ytringsfrihet er jo et av de store sivilisatoriske framskrittene. Tenk på det. Tenk at staten fant på å gi fra seg makten over frie ord. Altså la folk ytre seg kritisk om statsstyrelsen og andre forhold i samfunnet. Vi lever i en verden der vi ser at dette ikke er gitt lenger. Det vi trodde var en slags fremadskridende bevegelse, stadig mer ytringsfrihet, ytringsrommet blir større og større for alle. Det er ikke en realitet i verden rundt oss. Det er verdt å minne på, fordi Ragna nevnte dette med det historiske blikket, og hun nevnte også dette med innspill fra mine forskerkollegaer her på Instituttet i Bergen. Det er faktisk gjort en historisk studie av, som tar for seg ytringsfrihetens lange linjer i Norge. Den heter Allmenningen. Et prosjekt jeg selv var med på, som forsøker å beskrive offentlighetens utvikling fra langt tilbake i tid, men i hvert fall fra 1814. Og det som er tydelig der, det er jo nettopp dette, at dette ytringsrommet altså utvider seg kontinuerlig i 200 år, med unntak av 2. verdenskrig. Ja. Og internettet der blir også lest som en radikal utvidelse av ytringsrommet, altså ytringsfrihetens mulighetsrom, om du vil. Så betyr ikke det at det som skjer med internett er nødvendigvis økt politisk innflytelse. Altså, hva var begrunnelsen for ytringsfrihetens opprinnelig? Jo, det ligger jo i paragraf 100, men en av begrunnelsene historisk sett handler jo om feedback til myndighetene. Altså la argumentene bryne seg mot hverandre, så vil det også være et bidrag til å hjelpe staten i utøvelsen av sin makt i kongeriket. Og det er verdt å ta med når vi reflekterer over situasjonen også i dag. Og internett representerer radikal utvidelse, men det representerer nødvendigvis en større politisk innflytelse på det som skjer. Fordi det er et skille mellom den offentligheten som faktisk har politisk innflytelse, og den, la oss kalle den ville offentligheten som befinner seg ute i internett, med massevis av suboffentligheter, særgrupper, interessegrupper, forum for ditt og datt. Det er en fantastisk, et vilt anarki der ute. Men det er ikke sikkert at den har spesielt stor politisk innflytelse når Stortinget skal lage lover, og så videre, og så videre. Vel, det gjenstår også å vise at det er tilfelle rent empirisk. Og her er denne måten å tenke ytringsrommet på, altså hvordan offentligheten vår ser ut, det tror jeg er verdt å ta med seg inn i denne diskusjonen, når vi skal forstå internettet, eller ytringsfrihet i internettets tid. Så, to poeng, vi skulle jo utøve kritikk her, og Ragna var så vidt inne på dette med regulering av plattformselskapene. Hvis jeg skal peke på et par svakheter, sånn som jeg leser den, la meg også da bare presisere at jeg synes dette ble en god utredning, bedre enn jeg hadde fryktet. Den favner utrolig bredt, og bør jo leses av alle ungdommer her, alle studenter. Dette er anbefalt lesning. Likevel så er det et par tema. Når kommisjonen peker på EU, og håper at EU skal presentere løsninger for hvordan vi skal regulere disse selskapene. Den hovedbekymringen for 1999-kommisjonen gikk jo på eierkonsentrasjon. Jeg husker ikke nøyaktig hvordan dette, jeg har ikke fikk kjent et tall for hvordan dette så ut i 1999, men i 2022 så er altså over 90% av norske mediehus, aviser da, en del av et kjede. 72,5% er eid av 3 aviskjeder. De siste 10 årene så har kjedene vokst, markedsandel til disse kjedene har vokst med 10%. Og hvis vi trekker det bakover, så vil jeg anta at den har vokst med kanskje 20% siden 1999. Med andre ord, det som forsvinner litt under radaren, i tillegg til en god analyse av Silicon Valley og deres betydning for ytringsfrihetssituasjonen, synes det er at man tar litt for lett på det som skjer i den norske medieverden med en tiltagende eierkonsentrasjon
i mediehusene Schibsted, Amedia og Polaris. Og tar vi med teknisk samarbeid, redaksjonelt utveksling av stoff og så videre, så er denne kjedekontrollen atskillig større enn 72%. Det synes jeg også skulle bekymre kommisjonen, men det gjør den altså ikke. Det virker som om den felles fienden Silicon Valley, eller den store, stygge ulven der ute, gjør at man blir litt blind for det som skjer i det nasjonale mediemarkedet. Og mitt poeng med det er jo at det er fortsatt slik at den sentrale politiske offentligheten i Norge i dag er de nasjonale mediene. Anarkiet på internett, ja, det er viktig, kjempeflott, det er viktig i ytringsfrihetsperspektiv, men fortsatt er det slik at det er de nasjonale mediene den politiske offentligheten foregår på. Takk. Tusen takk. Jeg har lyst til å følge opp med å stille deg et spørsmål, Anna. Ja, du skal få slippe til etter hvert å kommentere disse tingene, men jeg vil stille deg et spørsmål som nettopp har med det Leif Ove nå sa. Ytringsfrihetskommisjons mandat, du kan si at det er vidt, men har også et veldig sterkt fokus. Det står at den skal utrede rammene for ytringsfriheten. Så. Først sett. Er det sånn at ytringsfrihetskommisjonen har gjort det litt lett for seg selv? Blant annet ved ikke å fortelle hvilken avmakt som faktisk finnes i forhold til å regulere disse tekstselskapene. Så kan du også følge opp i forhold til Leif Ove. I forhold til tekst, altså jeg vil ikke si at ytringsfrihetskommisjonen har gjort det lett for seg selv, for det er en problemstilling som vi går inn i når det gjelder plattformene. Kan jeg avbryte? Ja. Men forteller den hvilken avmakt som faktisk finnes i forhold til å regulere dette? Jeg tror nok at vår redegjørelse for Digital Service Act, som er ganske krevende, og prosessen med EU-samarbeidet, som er ganske krevende å sette seg inn i, sier litt om hvilke utfordringer der er. Også beskrivelsen av de ulike landene sine forsøk på å komme med særreguleringer nasjonalt, viser jo at det er utfordrende å finne løsninger både som er forenlige med grunnleggende menneskerettigheter og som lar seg gjennomføre. Så jeg opplever vel ikke på det punktet at vi har gjort det lett for oss selv. Når det gjelder den nasjonale eierskapsreguleringen som Leif Ove er inne på, så har vi kanskje gjort det litt lett for oss selv fordi vi har hvilt oss på medieeierskap. Så det har vi ikke viet mye plass. Og det kan man sikkert kritisere oss for. Så er jeg kanskje ikke helt enig i Leif Ove sin analyse av betydningen av de nasjonale redaktørstyrte mediene som de helt avgjørende premissleverandørene for det politiske ordskiftet i Norge. Fordi de sosiale mediene, der er en mye større porositet overfor de sosiale mediene enn det som Leif Ove synes jeg legger til grunn. Da. Så det betyr, altså for oss så var nok det å trekke frem behovet for å se på plattformene og se på mulighetene for å regulere plattformene mye viktigere enn å se på den nasjonale eierskapsreguleringen. Og det opplever jeg vel som veldig underbelyst i norsk offentlig debatt. Men mulighetene og ikke umulighetene nødvendigvis altså. Har dere kommentarer til Ragnar sitt innlegg? Ja, jeg føler jo du, Ragnar, må jo sitte og svare for, du er jo både stat og rapportskriver her akkurat nå, så det blir jo litt urettferdig å rette en del av de på til innspillene til det kanskje, men det, for mye av det jeg tenker på som kritikk, fremførte du selv i din innledning som disclaimer. Som jo er en ganske effektiv måte å skyte ned en del ting av det jeg savnet nå av denne rapporten. For eksempel nettopp det med sammensetningen, at det er veldig mange folk som opplever og føler ting om ytringsklimaet, mer enn de kanskje har særskilt kompetanse på det, eller på en måte for, altså en mer sånn akademisk eller
intellektuell tilnærming til det, og også dette med, som du selv sier det med, hva policy takeaways her, sant? Med lene seg tungt på EU, kanskje supplere med norske reguleringer i tillegg, men hvordan skal det gjennomføres? Hvordan skal du balansere inngripen? Og det samme med dette ytringsfrihetsrådet som anbefales å opprettes med også sånn, ok, men hva skal det bestå av? Og hvem skal sitte i det? Sant? Det krever, nå må jo noen utrede det. Så det er, ja, jeg synes mye av det du tok opp pekte nettopp på det, den lille, altså det er liksom den elefanten i rommet rundt det hele, da, at det var et veldig, veldig vanskelig oppdrag som har blitt veldig sånn interessant og kjekk lesing, men jeg vet ikke helt hva de som driver og på en måte skal agere på den kritikken helt skal bruke det til da. Ja. Vil du svare på? Altså det som jeg håper, altså, jeg kan jo si liksom at kommisjonen var jo litt sånn forvirret og blendet av det åpne mandatet i starten. Men jeg kan jo også si at vi etter hvert måtte bli opplevde det som ganske meningsfylt å jobbe med. Så for her er utrolig mange spørsmål, og litt av vår valg når det gjaldt hvordan kan vi komme til en løsning her, var på en måte at vi må konkretisere i tiltak som noen kan, altså som man kan ta stilling til. Er dette her noe som bør jobbes videre med? Er dette her noe som bør realiseres? Kan dette være en måte å styrke ytringskulturen vår på? Altså til tross for at vi mener at det står veldig godt til med ytringsrommet i Norge, så har vi jo 90 tiltak til hvordan det kan forbedres. Så det er jo ikke det at vi ikke ser at der er utfordringer. Og det er kanskje særlig det som Erik var inne på her med forhold til dette her med, altså belastningen med å stå i det offentlige rom, som vi ser er liksom, den er blitt en helt annen, og den er blitt en helt annen siden 1999, når den forrige ytringsfrihetskommisjonen ble lagt frem. De fleste henvendelsene jeg har fått etter at denne rapporten er lagt frem, det er, altså jeg har fått flere oppringninger av folk som altså, de vil bare fortelle at de er hardt rammet av ytringsfriheten. Altså, det er liksom, og noen har forsøkt å anmelde ting til politiet, og domfelt i domstolene tidligere. Og da er det litt sånn at den store utfordringen er at altså, vi ønsker ikke et samfunn der alle ytringer i stor grad håndheves ved lovgivningsmakt. Det er de fleste tiltakene som vi foreslår i kommisjonsrapporten handler om å styrke ytringskulturen. Og det er litt av ideen med ytringsfrihetsrådet, at det der, på en måte, altså, vi må ha noe som ligger utenfor myndighetene, som ikke handler om å bruke sterke maktmidler. Vi må ha noen som kan tenke lurt her, noen som er yngre enn meg og Leif Ove, som ser de nye utfordringene, og som kan liksom jobbe med langsiktig utvikling av en god ytringskultur. Og nå skal vi jo ikke ta for gitt at det tillitsbaserte samfunnet vi har i Norge i dag, med en relativt god ytringskultur, er noe som vi er i stand til å bevare. Så jeg tror det skal jobbes en del med å bevare det som vi prøver å trekke frem som en god tilstand. Det. Ja, jeg ser tiden går, men jeg vil spørre deg, Ragna, bare om en ting, om du kunne kommentere det med anonymitet, ungdom, altså Jodel for eksempel er nevnt en gang i ytringsfrihetskommisjonens rapport, altså bare veldig kort, og så gir jeg ordet til salen her etterpå, og så får dere alle en avsluttende kommentar. Høres det greit ut? Dette med anonymitet på nett er jo en utfordring. Så lenge du ytrer deg anonymt innenfor redaktørstyrte medier sine ytringsplattformer, så er det jo noen som sitter med ansvaret. Så da har du ansvarlighet.
på andre plattformer så det jo spørsmål om i hvilken grad man skal kreve moderation og fjerning av ulovlige ytringer og varsling. Altså, så der mekanismer for å håndtere anonymitet, men der heller ikke, altså heller ikke der det lett å finne effektive og gode løsninger. Ja, Er det så noen som har lyst til å stille spørsmål, komme med en refleksjon, et eller annet fra salen? Det var det ikke. Det sitter mye kompetente folk her, men og mange nysgjerrige, helt sikkert. Da hadde jeg tre hender nå, rett før Ragnar fikk svare på det her med anonymitet. Jeg tror du var først, Erik, og så du, Anne, og så du, Leif Ove. Vær så god. Jo, ja, altså det med anonyme kanaler synes jeg er veldig, veldig, veldig spennende. Og der er det jo igjen, det må jo ikke ligge skjul på at det er mye groms i disse anonyme kanalene, og det er flere tilfeller av grov sjikane og hets som er fryktelig vanskelig å kontrollere nettopp fordi det er anonymt, og anonymiteten muliggjør sjikanen. Og det er selvfølgelig nedsiden med disse kanalene, og grunnen til at de ofte blir stilt i dårlig lys, men så er spørsmålet om man, ok, men hvis man klarer å moderere det, eller ser da mer på disse kanalene som nye mulighetsrom for debatt, så tror jeg man kan være inne på et sunt spor. Og det er den, når man ser på hvor mange som velger å ytre seg og delta i politisk debatt og samfunnsspørsmål, så er det svært få. Det var vel rundt 10%, ja, og færre enn det som setter i gang debatter. Og hvis man ønsker å heve det tallet, så tenker jeg at det er et sted å se til, da, og hvordan man da, altså som en måte å ufarliggjøre ytringer på. Så jeg gleder meg til å se mer om det. Ja, min kommentar gikk egentlig på det samme, det du nevnte i sted, Erik, med anonyme ytringer. For jeg synes du har helt rett, og du har jo en liksom spesiell posisjon til å se dette. Du både jobber i et redaktørstyrt medie for primært unge mennesker, og så vet du at du har god erfaring som debattjournalist fra Bergens Tiden også, og da opererer med på en måte å redigere meninger og forholde seg til de som ønsker å være anonyme. Og det er jo spennende å se på sikt hvis det er både den komforten som unge nå blir vant til, hvis måten de kommer inn i en offentlighet på, eller debattpraksis generelt, er ved å få være anonym, så er det en litt sånn uvane, eller det er en litt sånn hvilepute, tror jeg da. Så hvordan vi skal løfte, for det er en del av disse, hvis de tror at det skal gå greit å liksom på en måte bli voksen i den anonyme sfæren, så har vi ganske mange problemer, både for de selv, og for det at det tar en dimensjon vekk fra debatten, akkurat som å være på en måte ha off kamera på Teams. Det tar vekk en del av kommunikasjonen du på en måte yter som debattdeltaker. I tillegg så fratar det oss som lesere, eller motdebattanter, muligheten for maktkritikk, eller på en måte interessekonflikt, kontroll på de som ytrer seg da. Så det er ikke en bærekraftig, tenker jeg da, at altså, dette kan ikke bli det nye på en måte satte. Det er greit nå at alle kan være anonyme når de blir voksne. Og da ser vi sånn, får vi sånn PepsiCo Twitter-kontoer, sant? En av mine private nemesiser. Det går ikke sånn, vi kan ikke holde på sånn. Men jeg synes det var artig det du sa, Ragnar, om at mandatet var litt sånn forvirrende og utmatt i begynnelsen. Og så etter hvert som det kom i gang, så ble det mer og mer givende. Det høres ut som mitt private masteroppgave, helvete. Det ble gøyere og gøyere underveis. Så dette er på en måte en oppfordring til deg, Erik, med din liksom, transopposisjon, skriver masse oppgaver om dette her. Det hadde vært veldig spennende. Så gjør det neste ytringsfrihetskommisjon sitt arbeid litt lettere. Da er det siste mulighet til å få en kommentar og refleksjon fra salen. Og hvis ikke det kommer, så tar vi en... Var det en person her? Nei. Så tar vi en sluttkommentar fra dere. Og du begynner derfor. Ja, takk for det, Knut. Det er ungdommen som er viktig her.
Så det som Erik har sagt och hans erfarenheter om det att vara i debatt på nät och också bevisstheten om vad teknologin kan och inte kan är jätteviktigt att ta med vidare. Fordi, nå skal jeg nok en gang bli gammel mann her, det er jo slik at det å ytre seg og delta i offentlig ordskifte, så å si nesten uansett hva forum det er, krever jo en bestemt type ferdighet og en kompetanse og en bevissthet om hva man er med på. Og det er klart, mye av det som denne kommisjonen jobber med, som Ragna beskriver, handler jo om å lage forslag som kan temme internett på et vis, sant? En form for disiplinering eller civilisering av internettet, sant? Som et sted som kan være åpent og tilgjengelig for alle med lavest mulig risiko. Det er en vanvittig utfordring, selvsagt, slik som nettet ser ut i dag, og slik som verden ser ut der ute. Og da er sånn ytringsfrihetsråd, tja, jeg er veldig usikker på det. Jeg vil se det nærmere beskrevet før jeg slutter med det som er en god idé. Men at vi lytter til ungdommen på et vis, der er erfaringer, ja. Skolens betydning er også nevnt i denne utredningen, fordi der er utdannelse, en form for skolering i ytringsfrihetens kunst, er jo viktig. Og der er det gjenstår det fortsatt en del tenkning å gjøre, utover det kommisjonen har foreslått. Bare en liten observasjon. Jeg gjorde et søk på ordet dannelse i denne kommisjonsutredning. Jeg får null treff. Der er utdannelse og slikt, men ordet dannelse finnes det ikke. Dette var et av de helt sentrale begrepene for den forrige ytringsfrihetskommisjonen i forhold til at man kunne skape en god ytringskultur. Så det var et symptom for meg om hvordan man ser på den nye så å si, ytringskulturen, og hva som skal til for å bli en aktør eller en stemme, og bruke ytringsfriheten i det rommet vi befinner oss i. Slutt kommentar. På lørdag så skal jeg sitte i et annet panel. Da skal jeg sitte i noe som er med på noe som er Fettival, som er feministmagasinet Fett sin festival, i et panel om kvinner i offentligheten. Og jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Fordi at det skal handle om hets av kvinner som ytrer seg mye. Og jeg har, etter å ha gjort mitt aller beste på å provosere samtlige av Bergens Tidendes og nå Dagens Næringslivs lesere, klart det. Men jeg har kost meg veldig underveis. Og følt meg trygg. Og oppfordret til å fortsette, selv av mange av de som har på en måte gått meg mest i rette, og noen ganger har de hatt et poeng eller to. Så jeg vil først og fremst si til dere som sitter her at det jeg kritiserer denne rapporten for, om at det virker som dette egentlig stort sett går veldig greit, det tror jeg de har helt rett i. Jeg tror litt av problemet med at det ikke har vært så mange debatter å anerkjenne. Den hele rapporten har jo nesten startet den største diskusjonen om ytringsfrihet vi har sett, så den kunne jo bare, vi hadde hatt mindre debatt om det, hadde ikke den. Ja. Så jeg vil egentlig bare si at jeg oppfordrer alle til å ta det ordet, selv om, altså kos dere gjerne og lek rundt på disse anonyme, herregud, jeg har vært på jodel jeg også, men det er ikke farlig å komme ut under eget navn i avisen eller på Facebook, eller ja. Så jeg er veldig, ja, det har vært en hyggelig lesning, lærerik lesning, men jeg også tror nok at rapporten, når den ikke finner de største problemene, så har den helt rett, også i perspektivet fra en forholdsvis, ikke så ung som Erik, men litt yngre enn dere andre samfunnsdebattanter. Ja. Jeg tror det jeg liker aller best med kommisjonens utredning er det som dere vil legge til begrunnelsen for paragrafen og det med å bygge toleranse for ytringer da. Og i dette så ligger jo også det som kommisjonens leder Kjersti Stavrum sa i en mediepodcast Tut og mediekjør, som jeg synes er morsom å høre på, at enhver ytring er en motytring. Det gjorde meg litt det fikk meg til å tenke litt, og i dette så ligger det at vi må
vi må alle lære oss å få litt tykkere hud, og litt som jeg får på inne på, så her må det skolering til, for at vi må tåle litt mer når vi skal ytre oss, og ha toleranse for hverandre. Ja, så det var på en måte mitt sånn favorittpoeng da, med kommisjonens utredning. Ja, ytringskultur er jo kanskje det som vi har vært mer opptatt av enn det å regulere rettslig med rammer. Og da er vi på noe som må bygges. Altså, det må bygges av alle, og det må bevares av alle. Og det betyr også at vi må tørre en del. Vi må tørre å gjøre som Anne, og provosere. Og så må vi tørre å si fra også når det går for langt. Så dette handler litt om både om opplæring og kunnskapsheving for hele befolkningen fra vugge til grav. Og da er vi litt på liksom, at vi har forsøkt i rapporten vår å bruke enkle og tilgjengelige ord. Jeg tror dannelse egentlig har gått ut av den kategorien. Så når vi snakker om opplæring og utdanning og kunnskapsheving, så tenker jeg at det handler om danning og dannelse av sivilsamfunnet til en god ytringskultur. Så vi er veldig spent på å se hvilke av tiltak, om noen, blir tatt videre. Takk. Det var jo en god sluttkommentar. Jeg vil si tusen takk til panelet. Og så vil jeg si hjertelig takk til alle dere som har møtt opp. Veldig kjekt å se så mange være interessert i dette temaet, og også så mange studenter. Vi treffer noen av dere på forelesning om tre kvarter. Så det blir gøy. Tusen takk.